Stine fra Supervikings. Jeg skal snakke litt om sikkerhet i forhold til ut på paddleboard. Det første man bør tenke på, det er hvis det er sterk vind eller frarådsvind, da bør man ikke gå ut i det hele tatt. Det andre er redningsvest. Det må man ha, enten en sånn, som vesten ligger oppi her, eller en feilvest. En annen ting er at man bør ha med seg mobiltelefon, og da bør du ha en sånn vanntett pose til å ha den oppi. Man må også alltid feste sikkerhetslenken rundt foten, sånn her, sånn at du ikke mister brettet. Det er også lurt å si fra hvor du skal dra når du skal padle, og helst padle to sammen. Her er også en åre. Når du skal stille inn åra, så åpner du sånn. Og så holder du hånda der, og lukker igjen. Da er du klar til å ut på padletur.